Rengjøring av din bathmate enkelt og greit. Bare fyll vasken med vann, ha en bathmate steriliseringstablett i vasken og rør rundt ved hjelp av rengjøringskosten. Plasser bathmate i vasken og kontroller at den fullstendig dekket av steriliseringsvæsken. Hvis du trenger mer vann, det bare å tilsette mer. La bathmate ligge i væsken i cirka 20 minutter. Etter 20 minutter løfter du opp bathmaten i vasken som vist og presser den ned for å tvinge rengjøringsmiddelet ut av ventilen. Gjenta et par ganger, legg bathmate tilbake i væsken og fyll den opp. Ta den så opp som vist og la væsken renne igjennom ventilen. Rengjøringssvampen designet av bathmate for å passe perfekt, slik at de kan nå overalt inne i enheten for å rengjøre på de vanskelige stedene. Bare vet svampen, før den inn i enheten og rengjør som vist. Det siste steget ganske enkelt å vaske bathmate med lunkent eller kaldt vann og så tørke. Det enkelt, raskt og lett å vedlikeholde bathmate slik at den vil vare hele livet. Hvis du ikke har et bathmate rengjøringskit, så sjekk ut vår hjemmeside www.bathmate.eu og kjøp en i dag. Det vil utgjøre en stor forskjell.